Velkommen. Det utrolig langt å gå opp på denne scenen, men vi klarte det. Hadia Tajik og Heidi Nordby Lunde, velkommen hit. Vi har noen skikkelig vanskelige spørsmål til dere på denne lappen her, så bare å stålsette seg. Vi skal snakke litt om løsninger på noen ganske vanskelige utfordringer. Men før vi går over på løsningene, det har blitt trykket ganske greit på en sånn alarmknapp også i løpet av denne dagen. Så for å starte med liksom, virkelighetsbeskrivelsen, at vi er på samme sted, er dere enige i at, la oss si da, vår generasjon har noen skikkelig vanskelige knuter vi må løse før vi kan gå videre? Mm. Ja, men mye av dette som vi hører er faktisk ikke så nytt, og statsministeren var jo inne på det i sin tale, men også i landsmøtetalen hennes, så sa hun det at det neste tiåret vil bli formative år nok en gang for industrien Norge. Men jeg var russ i 91. Du trekker frem russetiden, ja. Russetiden er alltid, ja, russetiden er alltid et fint sted å begynne. Men det var i 91. Det var samme året som grensesnittet til det vi i dag kjenner som internett ble oppfunnet. Og hele mitt fremtidige arbeidsliv var jo egentlig basert på nettopp den teknologien. Og bare tenk på den setningen her. Det betyr jo faktisk at vi utdanner våre barn til jobber som enda ikke finnes, til å løse problemer vi ikke vet hva er, med teknologi som ikke er funnet opp enda. Og det viser litt av de kravene som vi har til det samfunnet rundt oss. Og så sto jeg jo selv som produktsjef i HP på scener som dette for 17 år siden, og snakket om at vi hadde teknologi som gjorde at kjøleskapet mitt ville automatisk bestille det jeg trengte i løpet av uka, og en ekstra kasse øl til helga. Så jeg kjenner at jeg er litt skuffet over fremtiden, for det gjør ikke det enda. Men vi er klar over veldig mange av de trekkene som har vært skissert opp her i dag, og så er det noen som må vi tenke både kort og langt samtidig. Så det korte svaret er ja? Det korte svaret er ja. Ja. Hadia Tajik, deler dere virkelighetsoppfatning her, eller? Jeg tror det. Altså, jeg tror ikke det er noen land i verden som er bedre stilt da, enn det Norge er. Vi har mange som er i jobb. Vi har en høyt utdannet befolkning. Og ikke minst så har vi mye penger på bok. Det gjør at vi står ganske støtt i en ganske krevende tid. Men så ser vi jo at de teknologiske endringene de slår inn med full kraft innenfor en rekke sektorer. Og siden du dro inn russetiden, så høyner jeg. Før jeg ble politiker, så jobbet jeg litt som journalist. Og det vet jo alle at er sammenlignbart med russetid. Det verste er at det faktisk er det. Nå oppførte jeg meg riktig nok ganske greit, både som russ og journalist. Men det var nå en gang sånn at ganske mange av de som var kollegene mine på den tiden, har valgt seg noe helt annet å gjøre nå. Altså, mediebransjen har jo opplevd hva teknologiske endringer betyr helt sånn grunnleggende. Både med tanke på hvordan man produserer nyheter, hvordan man formidler nyheter, og ikke minst når det gjelder de grunnleggende inntjeningsmodellene, hvordan man finansierer gravende journalistikk. Og jeg mener jo at det finnes jo ikke nok penger i verden til å kunne subsidiere oss ut av den krisen som mediebransjen i dag er i. Til å kunne sikre nok penger til å drive det som er et demokratisk, grunnleggende, viktig arbeid, nemlig kritisk journalistikk. Men det betyr jo at bransjen selv må jo finne ganske mange av løsningene, lage betalingsmodeller som gjør at folk er interessert i å betale for nyhetene. Men vi som er politikere kan jo i hvert fall gjøre noe. Ja, for det er jo det vi egentlig, altså det er dette, her må dere levere. Det er det dere må levere på, ikke bare i dag, men egentlig resten av deres karrierer som politikere. Og nå får du særlig, Hadia, en ganske unik mulighet til å snakke om ting som ikke skjer akkurat nå, men til å rette blikket fram mot 2030. Og det er jo en utfordrende øvelse, men det er et eller annet med at vi må gjøre ting nå for å passe på at vi er der vi skal være om 10, 20, 30 år. Så da er spørsmålet, hva er det vi må gjøre nå? Vi vet at vi har en del problemer vi er nødt til å løse. Vi vet at det finnes en del tiltak vi kan ta, men spørsmålet er, hva er det som er gode tiltak, og hva er det som er dårlige tiltak? Hva er det du, Hadia Tajik, mener at det er det viktigste vi kan gjøre nå? Hvilke tiltak er det vi bare må komme i gang med? Løsninger. Får jeg lov til å si noe litt beroligende først? Gjerne. Fordi man kan få litt sånn følelsen av at teknologisk utvikling gjør at alle mister jobbene sine. Det er klart vi har fått gode eksempler på at det går an å skape nye arbeidsplasser også. Og vi vet jo at innenfor en del sektorer så vil man jo alltid trenge folk. Enten det er innenfor barnehage, eller det er pleiere innenfor helse og omsorg. Og særlig i denne forsamlingen her kan jeg jo også berolige med at administrerende direktører,
Det vil man da ifølge Stefan Følster trenge 13.648 flere av de neste 20 årene, så det vil være jobba nok til, til mange. Men når du spør hva er det man trenger av politisk initiativ, så mener jeg at nøkkelordet for fremtiden kompetanse. Og da det to spor jeg tenker at det viktig å trekke fram. Det ene sporet det som handler om kompetanse på teknologi. Det kommer alle til å trenge. Og da må vi bygge det fra grunnskolen med koding, og sånn at ungene våre kan det ikke bare som et fremmedspråk, men som et morsmål. Men det handler også om å ha flere studieplasser innen IKT, det handler om mer forskning innen IKT, og det handler både om at folk skal kunne være mer kritiske brukere av det, men også potensielt utviklere. Spor nummer to er det som handler om kompetanse i arbeidslivet. Fordi vi har lett for å tenke at kompetanse og utdanning, det liksom noe du driver med når du på skolen og i skoleløpet. Men det kommer til å bli viktigere og viktigere fremover, at også mens man i jobb, at man kan bygge ny kompetanse, holde tritt med den utviklingen som vi står midt oppi. Ja, kompetanse var den selvfølgelig hovedordet som også har vært nevnt flere ganger her i dag, og vi ser jo også at innenfor blant annet offentlig sektor så er jo digitalisering en del av løsningen på blant annet bemanningsutfordringer. Vi vet at i dag så er det 1 av 9 som av elever som må velge helse- og omsorgsfag for å utføre de tjenestene som vi trenger innenfor det området i dag. Hvis vi ikke endrer noe av måten vi jobber på, så vil 1 av 3 måtte velge det samme i 2035. Så vi alle snakker veldig fint om velferdsteknologi og digitalisering, men så kommer vi tilbake til Stortinget, så er det mange som snakker om bemanningsnormer. Så det er litt, det er jo en diskrepans mellom hva politikerne vet er problemet, og vet hva som er løsningen, og hva man faktisk gjør. Ja, fordi det er altså her på konferanser som dette, så er det jo egentlig lett i gåsøgne å tegne og forklare og tenke litt sammen, men det er et eller annet med som du er inne på nå, som hvordan man gjør i praksis de smarte valgene. Så kompetanse er egentlig et helt meningsløst ord. Hva betyr det da? Altså, hvordan øker man den kompetansen? Hvilke grep? Hva kan dere, for å spørre, hva er det dere har i verktøykassa? Det jeg har lyst til, det å lage et arbeidslivets kompetanseavtale. Altså at myndighetene sammen med partene i arbeidslivet rett og slett setter ned noen stolper på hvordan vi jobber i lag, slik at folk som i jobb, at de også kan fylle på med den kompetansen de trenger for å faktisk fortsette å stå i jobb og utvikle seg. Og det finnes noen gode eksempler på det allerede, og det helt sikkert også noen av de som representert her i dag som jobber litt sånn. Men jeg har besøkt Tine Meierier i Brumunddal, og der har de helt systematisk kartlagt kompetansen til de ansatte, og så har de tilbudt de som jobber der for eksempel å ta fagbrev, og så tilbyr de en del av de andre å ta erfaringsbaserte mastergrader. Og han som sjef der, han har jo noen ganger fått spørsmål om hvorfor gjør du egentlig det? Dine ansatte jobber jo allerede der, de gjør jo den samme jobben, og får de mer kompetanse så kommer de jo tilbake og kommer til å be om mer lønn. Ja. Men han har et veldig bra svar. Han sier at de kommer ikke tilbake til den samme jobben. Jobben i utvikling, og Tine Meierier tar jo også i stadig større grad i bruk nye høgteknologiske anlegg. Og skal han klare å holde på de folkene, så må jo også de kunne bygge kompetanse mens de i jobb. Det er veldig bra av han. Det finnes mange sånne eksempler, men nå mener jeg noe med myndighetene også på banen. Så må vi jobbe systematisk sammen med partene i arbeidslivet, slik at man faktisk kan ha det sånn alle steder. Men dette her er jo allerede en del av tariffavtalen til veldig mange arbeidsplasser, og mange av disse ordningene finnes allerede eller er under evaluering og utbedring. Vi snakker om fagbrev på arbeidsplassen, det er allerede innført. Vi snakker om en mulighet for en type kompetansefunn, à la modellen etter skattefunn, altså at de arbeidsgiverne som investerer i sine ansatte også får noe kompensasjon for det. Og så tror jeg vi må se litt fremover også, og se hvordan kan vi både kvalifisere og rekvalifisere inn i arbeidslivet for de som har vært i arbeidslivet og så da falt tilbake på kompetansen sin, men også når det gjelder migrasjon og innvandring. Vi får veldig mange inn til Norge som har mangler i utdannelsen, kanskje ikke samme kvalitet på utdannelse som i Norge, eller mangler språk. Å ha noen type fast track der for de som kan raskt kvalifiseres inn i arbeidslivet, og så har du også andre linjer som vi går etter. Så dette her er under arbeid allerede, men det blir veldig kortsiktig, synes jeg. Ja. Og så er det en ting som jeg synes egentlig har vært en mangel
mangel på denne konferansen, nemlig omstilling av offentlig sektor. Altså, privat sektor har klart å omstille seg til digitaliseringen i veldig stor grad de siste 10-20 årene. Finansområdet for eksempel har jo klart å digitalisere seg samtidig som det jobber like mange i finansnæringen i dag som i 2001. Det synes jeg et spennende og kanskje litt oppløftende tall. Så kommer det kanskje ikke alltid til å være sånn. Mm. Men regjeringen har jo også kommet til Stortinget da, bare på det med reform. Jeg bare aner meg at Tajik hadde noe å si med det akkurat det. Offentlig sektor ble sånn stikkord for å gjøre det til venstresiden. Men ja, det er litt sånn typisk at dere gjør det, fordi det burde dere ikke. Fordi det er greit å vite at dere her i salen vet hva dere betaler for. For eksempel når regjeringen har gått til Stortinget 2 ganger og sagt at vi kan følge skatteetatens anbefalinger og redusere antall kommunale kemnerkontor fra 288 til 27 regionale og få samme kvalitet eller bedre. Ja. Og da spare 500 arbeidsplasser og 360 millioner kroner, så sier Stortinget nei. Ja, fordi man men det sier litt om dere betaler 360 millioner kroner mer i året enn det dere trenger, penger som vi kunne brukt på noe annet eller kunne reinvestert i de arbeidsplassene. Altså, nå tok jeg faktisk ikke ordet på grunn av offentlig sektor, jeg, altså. Jeg trodde at det gikk et sånn ryggmarksrefleks med en gang. Man skulle tro det, men jeg ble litt engasjert når jeg hørte Heidi Nordby Lunde snakke om at det er ting som er på gang når det gjelder kompetanseutvikling i arbeidslivet, og det er klart at det er noen spredte initiativ knyttet til det, men poenget mitt er vi ser problemet, sant? Jeg tror vi har felles forståelse av hva som er de store utfordringene fremover. Hvorfor kan vi ikke bare legge ordentlig trykk for å få det løst? Fordi her er faktisk Bibelen relevant. Bibelen kan være relevant i så mange små og store sammenhenger. Men i Bibelen så står det, i Matteus 25-29, at den som har, skal få. Og den som ikke har, skal bli fratatt selv det han har. Og poenget med det er at vi ser jo at med det systemet man har i dag, så er det jo de som har kompetanse, de som har mye utdanning, det er gjerne de som tar mer utdanning. Mens de som gjerne mangler de altså helt grunnleggende ferdighetene, ikke har de på plass, det er ikke de som benytter seg av de mulighetene som i dag finnes innenfor dette systemet. Det vi trenger nasjonal overbygning, vi trenger ordentlig systematikk, man trenger et politisk initiativ, man trenger en felles forankring sammen med partene i arbeidslivet, som gjør at vi faktisk får det trøkket som skal til, for at folk kommer i arbeid, folk er i arbeid, og folk bygger kompetanse. Det har jeg lyst til å få til. Og jeg gjør det også, til og med gjerne sammen med deg. Har vi et politisk klima nå, hvor dere som representerer de to motpolene i norsk politikk, eller egentlig ikke da, men la oss få syns skyld si det. Kommer dere til å klare å samarbeide om dette? Ja, det kommer vi til å gjøre, og også hvis Arbeiderpartiet da går litt vekk fra det at de sa at de hadde inngått for mange kompromisser i Stortinget, så tror jeg vi kan samle oss om det, og Høyre har jo også vært for et kompetanseløft. Og så lover jeg, hadde jeg tatt en ting til, siden vi sitter i samme komité innen velferd og sosial, at kommer Arbeiderpartiet med ytelsesreformer som spisser og arbeidsretter ytelser, så skal jeg sørge for at Høyre går sammen med dere, og at vi aldri bruker mot dere, at dere kaller oss for usosiale, at vi bare gir skattelette til de som sitter i denne sal, men stå sammen dere og gjennomføre velferdsreformer også. Men da har jeg et forslag med en gang. Ok, for nå må dere faktisk avslutte. Det forslaget handler om unge uføre, for man ser jo at det har blitt en formidabel vekst unge uføre, nesten en dobling de siste 10 årene. Der har jo Arbeiderpartiet et helt konkret forslag som er inspirert av fagfolk innenfor Frischsenteret, og som rett og slett handler om at man kobler det å ha en gradert uføretrygd med en jobbgaranti i den andre enden, sånn at de er tettest på det ordinære arbeidslivet. Da trenger vi hjelp fra næringslivet som sånn, men vi kan også pålegge kommunen en plikt å faktisk hjelpe disse ungdommene ut i jobb. Er du med på det? Tajik og Heidi Nordby Lunde, oppdraget til dere fra dette rommet nå, det er å fortsette denne samtalen. Bare gå ut, bare ikke slutt å snakke. Og så finner dere to på de løsningene, og så kommer dere tilbake litt med det når dere har bestemt dere, og så bare gjør vi det sånn. Avtale? Takk skal dere ha.